好的，文文文。好吧。是。不在意。Mormor, hva er det? Skal du få se. Denne her, den har jeg arvet etter moren min. Har du en mor? Jeg hadde en mor, vet du. For lenge siden. Hva er oppi den? Nå skal du få se. Et smykke? Ja, det er et smykke. Se her, du. Det er mamma der med liten. Og det er morfar og jeg den dagen vi giftet oss. Skal vi sette det på plass igjen? Hei, Maja. Nå er det formiddagsmat. Thank you.
Trenger du hjelp, Maja? Se her. Vær så god. Nei, nå må vi komme oss ut i det fine været. Synes du var så fint? Skal vi se. Kan du stå på den stolen, Maja? Sånn. Vet du hva, Maja? At når du blir stor, da skal du få det smykket av meg.